Ja, nu är vi alltså i det som helt säkert är Norges största videobutik. Vi har kommit år 2010. Framtiden är inte bara digital, nåtiden är digital och du satsar alltså för fullt på videobutik fortsatt. Att det är många år i branschen. Vad är det som gör att du fortsatt har den entusiasmen för kan si det lite nostalgiska begreppet video då? Ja, godt spørgsmål. Det ligger jo i navnet over videoverden. Nej, altså, jeg må sige, at film jo en fascinerende ting at holde på med. Det at holde på med videobutikker, når vi tog denne beslutning, så regner vi med, at vi har noen år igjen. Og vi har jo som sagt fått nok så umiddelbare resultater av det som har med videoene å gjøre. Ikke fordi at det bare videoen i seg selv, da, som på slags måte har økt, for kjøpefilm har faktisk økt hos oss, etter vi gjorde det vi gjorde. Jeg tror fortsatt på at den fysiske delen må folk på slags måte ha. Og i et annet intervju i forhold til jet og lyse og alt dette her, så sa jeg jo det at det går gjerne å prøve å få popcornet digitalt. Altså, den gangen det blir digitalt, da tror jeg ikke vi har noe vi skal ha gjort lenger. For det på en slags måte litt sosiale møteplass. Folk kommer ned med at de handler varer, men det filmen som da i fokus. Og ikke minst dette med å kunne ha det utvalget man har. For det tror jeg faktisk en nødt for å gjøre. Dersom man skal overleve fremover, så må du ha bredde. Og inni bredde er det da definitivt nostalgi. Noe så viktig med beliggenhet da, og du ligger da i sentrum av Sandnes, men ikke i noe kjøpesenter, men da er et gedigent hus, er det veldig sentralt. Det, man kan ikke ligge på en utkaststrøk. Nei, altså, pre-1 er jo da parkering. Kundene vil, hvis de hadde kun kjørt inn i butikken, det hadde vært kjekkest for de av og til. Andre kommer de og parkerer bil, det viktigste er at de får parkere i fred, og nå til butikken. Uten for mye ting rundt seg, for å si sånn. Kjøpesenter har vi driver jo andre typer virksomheter i kjøpesenter. Ja, noe rett for kjøpesenter. Video, spør meg, ikke rett for kjøpesenter. Han må ligge frittliggende alene, så kundene kan komme og gå sånn som de vil. En av de nye suksessene dine er altså dette med smågodtseksjon. Du ble inspirert av svenskene her på et besøk hos Hemmakveld i januar i år, og du startet altså her i det nye lokalet ditt i april i år. Og det ga umiddelbar respons. Ja, altså jeg tror ikke kanskje noen har tenkt at det skulle gjøre den type respons med å få den type plass. Jeg husker vi hadde lang diskusjon om hvor plassering av smågodtet skulle være. Og hva betydning det ville få, men det er klart, svenskene har definitivt gjort noe riktig. Og jeg håper jo at vi kan utvikle konseptet enda mer, men de hadde jo pris for over kilo og under kilo. Og det er klart, det er jo noe vi sitter og tenker på, men med den suksessen vi har hatt her med smågodter, så klarer vi for det første å holde det utrolig ferskt og fint. Og vi satser kvalitets smågodter. Det er også litt viktig å nevne i den store sammenhengen. Det er ikke en billig sak smågodt vi kjører på. Vi kjører kun nider, mynte og høy kvalitet ting da, på smågodt på oss. Du har enda større plass til kjøpefilm enn leiefilm som vi har sett på et runde gjennom butikken. Og det betyr sikkert at omsetningen hos deg er mye større på kjøpefilm også enn leiefilm. Men det er faktisk ikke det altså. Nei. Men det nærmer seg. Okay. Jeg håper jo at det skal bli omtrent 50-50, men vi har en utrolig stor utleie. Vi omsetter for noen millioner enda i utleie, tror det eller ei. Så fortsatt er det altså disse tradisjonelle leiefilmforhandlerne størst på leiefilm? Jeg tror nok de helt tradisjonelle er det, ja. Men vi ser jo selvfølgelig at vi har en kolossal stil på kjøpefilmer. Det har vi. Det var mange som snakket om når DVD kom at leiefilmbransjen gikk glipp av kjøpefilmen, altså med VHS når den kom på tidlig 90-tallet da. Og alle var opptatt av at man ikke skulle gjøre det samme tabbe med DVD. Så den feilen unngikk man da på 2000-tallet. Det var vel kanskje de som var med faktisk på VHS og oppover. Så sånn sett så butikken har lang tradisjon for å selge noe. Det har de. Absolutt. Men det er klart det er knalltøft å være med i konkurransen.
om de øverste delene av produktene og nyhetene, som vi da slår i hel hver eneste gang med pris. Og det gjør Elkjøp og alle disse store kjedene. Der vi valgt på en slags måte å si, ok, men det greit, vi kan være med et lite stykke, men ikke helt ut. Så det vi ser her, det at vi selger mangfoldet. Mye billig filter, mye på brette, og utrolig mye av serien. Serien har man på en slags måte sagt at der skal vi være spesielt flinke. Så her skal vi ha tingene på plass når kunden vil ha det. Ja, nå har vi satt der i fem minutter, og stadig nye kunder inn, og det fortsatt nesten midt på dagen da. Ja. Så det virker lovende, da, Kjellinge. Ja, dette kjempekjekt, og jeg tror vi hadde en liten sånn, en liten undersøkelse og pratet med kundene. Det vil si, vi trenger ikke undersøke det egentlig da, for dette kundene de første dagene og de første ukene og månedene faktisk, for de har kommet inn her og sagt, dette var kjekt. Dette var bra, dette en opplevelse. Og det litt gøy da å høre at den får den type respons. For tenken tilbake på slutten av 80-tallet, litt sånn som var på en slags måte videobutikken, en sånn sosiale og, jeg skal ikke si, lokale plass der en treffs, der var borer. Vi har jo litt av det i dag, og det går an å sitte der, det går an å få en kopp kaffe. Mm. Og det gjør det jo fortsatt her da. Bare i dag må vi betale for. I flere år har du satt i markedsrådet i Mixed, og du er jo da med å sette remissene for kjeden da. Har du noen nye spennende ting på gang? Dere startet jo med dette leie tre filmer en hel uke for en bestemt pris. 130, så er vi på skitland bak der. Har du noen nye ting du kommer med videre utover høsten neste år? Ikke noe sånn som er såpass, jeg skal ikke si, ikke revolusjonerende da, men vi gjorde det i forhold til svenskene hadde gjort det, og har på en slags måte hatt suksess med det. Nå tror jeg at vi må få lov til å jobbe det konseptet enda bedre på plass. Hvordan har det gått? Det har gått litt bra det begynner med, og så har vi glemt det litt, og så må vi pushe på igjen. For dette, det viser seg at vi tror nok at alle kundene våre vet dette, men det gjør vi faktisk ikke. Så neste skritt igjen blir å følge det 100% sånn som svenskene gjør. Dette med å få klistret informasjon på filmen som de hadde i Sverige. Det har vi ikke klart helt å følge opp. Det er noe de må ta tag i. Og så er det ikke minst hele tiden dette med kampanjen å opplyse kunden. Om igjen, om igjen og om igjen med å gjøre dette. Vi har faktisk satt i gang en liten interne konkurranse på butikkene her da. Der en har på en slags måte kjørt de opp imot med han og sier at den som øker mest i prosent skal få en kveld på byen, og det har allerede gitt merkbare resultater. Det er utrolig lett å få kunden til å ta med seg i tre filmer. Er du ofte rundt på de andre butikkene? Ja, jeg er rundt på alle butikkene. Hvor mange har du? Jeg har fem butikker, to i Haugesund. Og så har vi da tre her i området. Vi har en i Stavanger senteret. Og så har vi en som ligger litt ut fra senteret, som heter Mariero. Og så har vi da den som ligger her på Sandnes. Hvor fornøyd er du med utviklingen på Blu-ray, både på kjøp og leie? Utviklingen på Blu-ray på kjøp er veldig bra her. Vi har kanskje ikke prosent stigning vi har nå. Men spesielt overrasket og veldig godt overrasket av at kundene tar så godt imot i forhold til HD-formatet, altså Blu-ray-formatet da. Og vi har vel oppi på store titler som er 50-50 på utleiedelen. På salg er vi nok ikke så langt enda. Men kundene er utrolig fornøyd med, ikke minst også at vi har samme pris på begge typer formater. Mm. På utleiene? Ja, på utleiene. Ja, du har jo butikker i et område hvor det faktisk har vært veldig mye utbygging av bredbånd, og lyset tele er jo fra dette området. Stemmer. Så du har hatt den konkurransen i mange, mange år. Faktisk, ja. Men likevel så er jeg veldig optimistisk på det fysiske videomarkedets vegne da. Og er nettopp det at man skaper en bedre butikk som er nøkkelen til å overleve? Jeg tror nok fortsatt at det er mange som jeg sier, vil ha det fysiske produktet. De vil ned her og se og ta og kjenne og glemme. Jeg vet nok kanskje ikke hvordan neste eller generasjon reagerer på at du nå har klikkefilm og alt
den type ting som, som eventuelt får oss via skjermen da. Men det klart, jeg tror nok det et nytt konsept som har ikke fått rekken på det, men den gamle delen som var, jeg kan si, en gang I tiden var videoen også ny, det var veldig spennende alt dette her. Nå på en slags måte gjemmer seg ut. Jeg tror for at vi skal overleve, så jeg nødt for å ha vinduene som vi har her I dag, som et minimum. Det betyr at den dagen lyset får lov å kjøre alle nye filmer parallelt med meg, da kan det være at det blir et enda større problem. Det vil jo fortsatt være de som ikke har tilgang til det, og det for så vidt greit. Men jeg tror nok fortsatt, og spesielt det ser jeg at det mye unge folk som samles her nede. De bestemmer en ting. De går gjerne I sammen I en gjeng, og så velger de det vi skal se. Og da tror jeg kanskje hjemme da, at fjernkontrollen blir litt sånn... Det blir nok litt krigermann, og det ser du både på den mor og far vil gjerne se noe annet. Og du har jo ikke alltid adgang til å ha digital teknologi I hvert eneste rom. Men det kommer nok det også, altså.